åpne opp en lengde og to nå ned til 3 granaten. Frem via spor nå, shoot the one and only. Shoot the one and only flyr fort inn mot den siste svingen her. Men nummer to Arias Star i føring. Kom opp og utvendig nå, shoot the one and only. Med bak dess og ny Big Bright Future. Innvendig forsvarer han seg to Arias Star. I det med rette inn på oppløp kommer han først nå med nummer 7, the one and only. 7, the one and only har koblet grepet her tidlig på oppløpet. Innvendig kommer Bua, men det er nummer 7, the one and only. Ute i banen kommer også nå 11, Cadillac Star. Men det er nummer 7, the one and only foran nummer 11, Cadillac Star.